Paul satt på kartet og studerte og analyserte. Og fant det perfekte området. Og vi bestemte oss for å dra ut. For å jakte. Et bytte. Så kommer vi her da. Her festen over. Jeg blir sliten av dette. På vei til Godafoss. Og ryktene sier nå at tusen år siden så ble det gjerne av fyr da, som kastet norrøne statuer i den her Godafossen. Og så ble det da kristen religion her på isen. Etter at han hadde kastet Thor og Odin og resten av norrøne mytologien ned i fossen, så ble hele isen kristen. 2000 år. Update from our skiing today. We went for a little skiing in a volcano and yeah, it's illegal. So we hit the ranger up and she was telling us off. Lokale heltetrekket. Det her var mye god. 3, 4, 5 stenger. Det er nok til å få litt vaff. Det får veldig mange laps da. Det er veldig flott. Ja, det er sånn at det er 3 timer svær vindu da. Så det er nok ikke helt til bakke der, så får vi se hvordan folk går på 3 timer. Man kan gjøre mye på 3 timer, det er ikke det. Men det er... vi kommer da sikkert på en topp i morgen. Ja, det er en ny dag i Paradise. Hva skjer, Paul? Nei, vi har ikke fått brev her på hotellet. Så der må vi ut og søke våre egne eventyr. Og vi har jo tenkt oss på ski da, og jeg sliter veldig med skade, så det er tips. Tips. Hvis du har jævla vondt på siden her med tåa, eller du vet hvor det er. Nei, jeg sliter der, du ser det ikke. På siden av foten. Ja, så teiper du, bruker denne teipen her. Vanlig sportsteip? Vanlig sportsteip, og da teiper du sammen tærne dine da. Sånn at... sånn at du får sånn kinesisk damefot? Ja, sånn at du får litt bedre plass i skoen da, rett og slett. Ja. Det vil ikke bli vondt å gå med, tror du? Altså... jeg kan ikke fastsette at det ikke kommer til å gjøre vondt. Men at det kommer til å gjøre mindre vondt, det har jeg tro på. Thank you.
Endelig har vi faktisk sol. Går du også på langtur sånn her? Min venn, da det på tide å endre stil! Hvordan går man da så på en ekte måte? Nei, det du gjør, det du drar de med deg. Sparer du så mye energi. Se på det her. Åh, ja! Så drar du de med deg. Så kan du gå på langtur! Juhu! Kommer det jo litt vær inn da? Og det... Ja. Ja, vannvask skulle skje liksom. Vi kan ikke få stått ned på ski sol en eneste dag. Det er i hvert fall ikke noe vind da, men om en time så skal det blåse opp til storm igjen. Så... Jeg har trua. Jeg har så trua. Det blir bra. Jeg bare skinner opp. I Europa!